Har du det bra? Ja, har det kjempebra. Nå må jeg lære meg at jeg ikke kan stå og se i skjermen hele tiden. Jeg må se linsene. For jeg er veldig glad i å se på meg selv. Ja, men det er jeg også. Ja. Jeg tror alle YouTuber er det. Vi er narsisister hele gjengen. Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så står jeg her med snille Ole. Du holdt på å klore ut øynene mine der, men det går kjempebra. Vi har snakket i cirka et år om å lage video. Ja. Det så jeg på Facebook, og jeg tenkte bare, oi faen, det er bare min skyld. Nei, men ikke sant, vi begge to er litt sånn sosialangst-ish. Vi sliter med å treffe folk, det at vi står her nå. Milepæl, vil jeg si. Faen meg på tide. Jeg synes det er kjempegøy at han har valgt å ville si ja til å være med på Undrina. Jeg synes det er dritgøy, så det her blir spennende. Jeg valgte jo 10 spørsmål som dere har stilt på Instagram, både til meg, til begge to og til Ole. Snurr! Første spørsmålet er om det er unormalt at man vil ha sex som 12- eller 13-åring? Nei! Jeg var vel 11 år da jeg fant pornokassetten til mamma i gammelhuset vi bodde i da. Og da fant jeg ut at det er sex, det vil jeg ha, og helt siden jeg var 11 år så ville jeg kun ha sex, og kun det. Men det som hun likte å se på, var det noe du kunne like å se på? Det var en innbrudstyv. Ja, og så ble jo dama veldig overrasket, og så fant jeg ut at jeg skal suge han. Så den filmen fikk meg gjennom puberteten, så jeg tror ikke det er uvanlig hvis du som 12-13-åring har lyst på sex. Jeg husker jeg også begynte å eksperimentere og snakke med vennene mine rundt om det. Altså, jeg vet ikke hvor gammel jeg kan ha vært, jeg er i 3. eller 4. klasse eller noe. Det høres jo helt absurd ut, synes jeg da. Jeg kunne vært ned til 8-årsalderen før jeg funnet ut at hvis jeg tok noe på meg selv, så skjedde en ting som kalles for orgasme. Men så er det jo forskjellig fra folk til folk også, ikke sant, enkelt. Enkelte kan jo ikke være interessert i sex før de er gått opp i 10-årene, mens enkelte begynner tidlig, så det varierer jo veldig. Så er det de aseksuelle da, liksom overhovedet ikke liker sex i det hele tatt. Jeg skjønner ikke hvorfor de vil leve. Jeg er veldig hvit, ser du ikke det? Jo, men det er fordi at du er hvit. Første gang du hadde sex, har du lyst til å fortelle om det? Det var faktisk med min første kjæreste, så jeg var veldig politisk korrekt der. Og jeg hadde ventet til jeg var 16 år gammel, så bonuspoeng til meg for det. Fikk jo da prestasjonsangst, sånn 3-4 ganger, så vi måtte gi opp alle de gangene. Før da, til slutt, det var rundt juletid der. Jeg tror det var noe med julegleden, det hang julelys overalt, så da fant jeg ut at nå skal vi ha sex. Og da gikk det. Så romantisk du er? Nei, jeg er bare romantisk. Jeg er ikke det nå lenger, for jeg har lært etter hvert at verden suger. Men! Jeg husker første gang vi hadde oss da, jeg vurderte å ta selvmord den kvelden rett og slett, fordi at er det her det jeg ventet på helt siden jeg var sånn 10-11 år gammel? Var det da du fant ut av Lasse Gjertsen? Ja, det var rundt den tiden. Men sex første gangen var ikke sånn veldig godt. Og jeg husker jeg tenkte at hvis dette var alt, så er det ikke noe vits å være til stede lenger. Heldigvis da, så blir sex bedre, og du finner ut at du kan gjøre funky, skjettende, jævlige ting med hverandre for at det skal bli bedre. Jeg var også... Nei, jeg var 15, men det var også med min første kjæreste. Åja, du var en romantisk... Nei. Åja. Eller jeg prøvde det. Neste spørsmål er, og det her skjønner jeg at dere lurer på, hvordan man kan sette inn en tampong med akrylnegler. Hæ? Jeg kan forstå at man kan lure på hvordan i helvete er det du putter opp en fuckings tampong med negler. Det er ikke noe annerledes. Du bare tar tuppen av fingeren, og så dytter du den opp, og så har du på en måte, du graver liksom neglen inn i tampongen. Hvordan dytter dere vanligvis tampongen opp? Med fingertuppen. Det blir jo akkurat det samme, men, eller jeg... Men det er vel vekk til at den snora er... Jo, men det er det jo. Legg dere forresten merke til nå hvor mye høyere jeg er enn jo Nelly. For jeg tror alle tror at jeg er liten og feit. Mens alle tror at du er høy. Men det er du jo ikke. Ser jeg høy ut på kamera egentlig? Ja, men jeg er høy og feit, ikke lov. Du er feit! Ja, men folk tror det! Jo, men det var på grunn av skjegget. Synes dere det er greit å se på porno i et forhånd? Ja, tenkte du på meg og Marte da? Ja. Vi ser ikke på det i lag. Nei, nei. Ja, men det finnes jo de som gjør det. Det er ikke unormalt. Vi gjør ikke det. Nå er jo jeg arbeidsledig. Så da blir det i andre år. Så blir det storskjermen i stua. Vet du hva? Chromecast funker til fantastisk mange pornosider. Det skal faen meg sies. Jeg tror ikke hun har noen problemer med at jeg ser på porno. Og jeg har ikke noen problemer med at hun ser på porno. Men det der tror jeg er veldig sånn forskjellig fra folk til folk, om de aksepterer det eller ikke. Og noen synes det er umoralsk. Det er lov å se, men ikke røre, sier jeg. Men jeg er helt enig med deg. Jeg synes at det er helt ok å se på porno. Så kan du lære deg å like nye ting. Du kan finne ideer sånn, oi, se der, hun bæsjer på han. Det må vi prøve. Nå ble jeg litt... Ja, nei, jeg pleier ikke å bæsje på folk. Kanskje hun bæsjer på meg. Men så tenker jeg også det der at hvis man skal se på porno da, så tenker jeg at man er nødt til å være i en viss alder for å forstå at sex i virkeligheten er ikke sånn på porno. Så hvis du for eksempel er et kjærestepar på 14-15 år da, så kan jeg forstå at det kan bli litt sånn stressende at
hvis typen din ser på porno, så blir du redd for at oi shit, da må jeg også være sånn. For at når man er liksom 22-23 og oppover, eller yngre for det som skyld, så skjønner man på en måte at porno er ikke sex da, på den jo, måten. Men det man også kan gjøre, for det har aldri vært den typen som, hvis dere skal se på porno, ikke søk opp sånn brassers, hardcore porno, for det er noe dritt. Syke kategorier der, det sånn der rape, rape on party, drunk girl, raped og sånt. Jeg har vært i porno der de har sex med døde jenter, og det var ikke noe som fikk meg til å komme. Men ikke sant, du må prøve forskjellige ting, men jeg anbefaler å sjekke ut sånne homemade porno, for det er bedre enn det der enn det hardcore porno, enn det man spruter overalt, du gjør sånn, og så slår han litt eller ikke drit i det. Se på vanlig porno, se på homemade porno. Jeg satt faktisk og så på her for et år siden eller sånt, og da var det sånt horehus, der liksom alle jentene der var bestevenner, og nå er det din tur, ja, lykke til på set, ikke sant? Er det Paradise Hotel? Nei, nesten, ikke sånn 5-6 jenter eller noe sånt nå, og de fikk liksom, åh faen, i dag så er jeg nødt til å bli kvært. Åh, jeg svimer av hver gang det skjer, men jeg får jo $1000 ekstra liksom. Det var helt sykt, og det er mange av de jentene her som egentlig ikke trives med å gjøre det, men de bare trenger cash da. Hva er det huset? Har en kind of fuck friend, og vi har liksom blitt enige om at vi ikke skal bli noe mer enn det. En kveld, når jeg var ganske full, så purte jeg en annen dude, og purte fuck frienden samme kveld. Fortalte dette til fuck frienden, og han ble kjempesur. Han har sagt flere ganger at jeg er hans territorium, og jeg skjønner ikke hva det skal bety. Han sier også hele tiden at han vil ha en kjæreste og så videre, så da lurer jeg på om han vil ha noen som meg, så lurer jeg på hva jeg skal gjøre med det. Det første jeg tenkte er det at når man skal ha liksom et fuck friend forhold, så er det veldig viktig at dere setter grenser, fordi hvis jeg skulle hatt en fuckfriend, ikke faen med, jeg ville at han skulle gått rundt og purt på 10 kjæringer samtidig. Så jeg tenker at det er veldig viktig. Men er du flink å separere følelser fra dine fuckfriends, eller er du den som blir sånn, ah, jeg liker deg likevel? Jeg kan ikke ha fuckfriends, fordi jeg får bare følelser, så sånn snakker jeg litt for meg selv. Men jeg tenker at uansett om du vil, om dere skal være kjærester eller fuckfriends, så er det viktig å snakke om det, og hva vil han, og hva vil du, og så videre. Mm. Jeg skjønner jo det at han sier at han, at du er hans territorium, eller det blir ikke riktig på den måten heller, at han sier at du er hans territorium. Men jeg skjønner litt hva han mener da. Ja, jeg er veldig teknisk når det kommer til sånne her ting. For jeg tenker at, ikke sant, fuck friends er en ting. Hvis du er i et forhold med vedkommende, så er det liksom, da er det kun de to, ikke sant? Men jeg tenker, hvis dere er fuck friends, så kan man vel egentlig ikke nekte hverandre å ha sex med andre. Jeg skjønner at det er ekte. Nei, nei, det kan man jo ikke. Men man kan ikke stille det som krav. Man kan kanskje forvente, men du kan ikke kreve det på en måte, tenker jeg. For det er det jo, hvis du, eller hvis han vil at du ikke skal ha sex med noen andre, eller hvis ikke du vil at han skal ha sex med noen andre, så er det jo så å si lag. Jo, jo, men altså det kan hende at du vil bare ha sex, men ikke et forhold. Men at du vil ikke at den, du vil jo dele liksom høl med halve Norge. Jo, men det er ikke trivelig å dele. Hva er det så gærent med at andre har vært i holdet? Nei, det er jo altså, hver sin mening. Jo, men altså, tenk, altså hvis jeg ser bort fra kjønnssykdom og sånne ting, hvis alle er flinke å bruke kondom, så er det kjempebra. Bare de dusjer med slaget. Har du noen gang lurt på hvilken legning du har? Ja, faktisk. Eller, men jeg mener egentlig at jeg tror alle mennesker på denne jorda er til en viss grad biseksuell. Ja. Til en viss grad. Jeg tror ikke det er sånn at det er umulig for meg å tenke på en mann. Manneseks og alt det der. Så det var liksom en periode i puberteten. Der jeg var litt sånn av det, men jeg gjorde liksom aldri noe ut av det. Jeg utelukket det liksom ikke for fremtiden, men jeg tror at alle mennesker er innom den der, oi, jeg er kanskje litt tiltrekket av det motsatte kjønn, og så finner man ut at, ok, kanskje det var ikke sånn allikevel. Så det er ikke noe unormalt tanke, det er i hvert fall ikke når du er ung, da. Altså, jeg har ofte hørt på fylla, så sier jeg ofte det at en gang før jeg dør, så skal jeg ha sex med en mann. Om jeg gjør det, det er forbi en annen, altså. YOLO, da, faen, heller. Ja, det er litt vanskelig, da. Jeg bor i lamme i dame her. At jeg skal begynne å ta med menn, plutselig. Det kan jo ikke være her. Har du ikke sett på jævla homo-programmet? Jo, det har jeg. Det finnes masse kinky kjeller ut. Jo, jeg vet, jeg har jo den saunaen her i byen. Jeg har alltid mye sosial angst til å dukke opp på en sånn plass. Hvis du er dritfull. Jo, men så tror jeg også at menn voldtar. Jeg vil ikke bli voldtatt. Jeg skjønner hvorfor jenter er redd for at menn voldtar. For jeg kjenner selv at hvis jeg skulle ha sex med mann, så hadde ikke jeg klart å stole på ham. Jeg hadde kommet så jævlig til å bli voldtatt, dessverre. Jeg tror jeg er den bitcha. Du er barsk, da. Jeg ser barsk ut, men jeg er jo egentlig en sånn pussegutt. Og nå får vi fram sensuelle sider av Ole her, dere. Takk meg senere. Faen, jeg angrer på noe. Nei, neste her er en som lurer på hvordan man kan avvise en gutt forsiktig. Han er 4 år eldre, så hun trenger virkelig tips. Og håper at vi kan svare på spørsmålet selv om det ikke er et typisk underdyna spørsmål. Og det tenkte jeg kunne stille deg hvis du skulle blitt avvist, liksom.
Ja. Hvordan ville du blitt avvist? Egentlig bare rett frem, rett ut. Ja. For det verste jeg vet, det at sånn, før jeg og Marte ble lag, så har jo jeg vært single. Mm. Mye single. Og det verste jeg vet, det er sånne jenter som der du liksom sier at ja, vi har planer, vi skal se film i lag. Og så bare utsatt hun og utsatt hun og utsatt hun. Fordi at hun egentlig ikke er interessert, og vi menn er jævlig dårlige på å ta hint. Vi skjønner at dere ikke er interessert, men vi tenker jo med den greia her nede, så vi nekter jo å gi oss. Så den beste måten du kan avvise dem på er bare å si det rett ut, for det er aldri en rett måte å slå opp med dem på, eller å på en måte ditche noen. Sånn er livet, det suger innimellom, og iblant så må du sørge for at livet til noen suger. Ja, Ole, har du noen gang hatt en, eller gitt en rimjob? En rimjob er at når du sleiker en annen i ræva. Ja, det har jeg. Med en kvinne når jeg var 16 år gammel. Var det da kjæresten din? Ja, men det her var en... Oh. Nei, jeg var 17, så det var jo annen kjæreste. Det var hun jeg virkelig begynte å ha ordentlig sex med. Så. Ok. Det var da sex begynte å bli bra. Og når sex begynte å bli bra, så finner du ut at vi må prøve masse andre ting som blir dritbra. Jeg skal slekke deg i ræva, det er en bra idé. Var det digg? Jeg var hverken digg eller jævlig, det var liksom bare... Smakte det bæsj, liksom? Nei, æsj! Du vet at jenter har den der, hvis de skal bli tatt i ræva, eller sikkert dreamjob, eller whatever, så skal man drite en time før. For da er det klint, liksom. Da er det rett å trekke seg opp igjen. Det kan jeg tro. Har du fått en dreamjob? Nei, det har jeg ikke. Har du gjett en dreamjob? Nei. Åja. Jeg er ganske pussy. Det er veldig godt å få rimjobs. Ja, det er hver sin smak. Neste spørsmål er, hvordan ligger egentlig pikken i bokseren? Fett, jeg ser på andre menn, de er sånn, han ligger nede langs låret og kli her nede. Ja, du kan se han her nede. Jeg er ikke sånn. Min, han ligger rett ned. Ja. Han kviler på en skrotum, det heter. Den ligger helt rett ned, fint i den lomma. Bokseren er designet for at penis skal være i. Jeg føler jeg blir akord med å stå her og prate om penis. Jeg tror når den er sånn boner, stiv, hard. Ja, da er den opp, ikke sant? Ja, eller det der han naturligvis vil legge seg. Ja, ikke sant? Det blir litt vondt hvis man skal presse ned. Ja. Fy faen, det er sykt hilarious når gutter tar pikken mellom beina. Ser det ut som de har en fitte. Det synes jeg er gøy da. Ok. Ja. Har du en klein sexhistorie? Jeg tror det egentlig er de gangene, altså de første gangene jeg skulle ha sex. Når jeg fikk så mye prestasjonsangst, jeg klarte aldri å levere gode varer. Så det var på en måte det som var mitt kleine, tror jeg. Men det er, jeg kan se på at det er veldig kleint. Ja, det var veldig kleint. Spesielt når du er en usikker gutt på 16 år. Men det er helt normalt, dere. Men jeg tror det er ganske kleint for en mann. Altså, for det er jo det man har tilby, altså, ja, det ikke til, og så blir det sånn. Og spesielt når du vil det så jævlig, og liksom en endelig, og så bare nei. Men det er ganske vanlig, i hvert fall på fylla, jeg har hørt, for mange, at de ikke får den opp. Ja, men det er fordi at vi møster all følelse der nede. Jeg vet enkelte mennesker som er nede, vi skal møste sex når vi drekk. Jeg er den som bare vil gå og legge meg, så kan jeg la sex på morgenen. Ja, men jeg... Man blir så jævlig kåt nå, men jeg vet. Følte du at du fikk masse info ut av meg? Egentlig, ja. Jeg føler jeg har utlevert mer her enn jeg har på min kanal i løpet av 2 år. Vi har laget en video på Ole sin kanal, den kommer jeg til å linke i beskrivelsen. Gjerne gå inn og sjekke ut hans kanal. Ole er en, som jeg sa i forrige video, eller forrige video, han er den eneste norske youtuberen jeg ser av videoen til. Det fikk jeg med meg i går, faen meg. Så gjerne sjekk ut kanalen hans, det er en av Norges beste YouTube-kanaler, følger meg. Jeg håper du likte videoen, hvis du gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Sjekk ut videoen hos Ole, snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det!